har gått på en skikkelig fisk her. Så jeg skal drikke kakao. GoPro'en slutta dessverre å fungere. Så. Se om jeg klarer å filme den her samtidig som jeg sveiver. Fryktelig tung. Ja, her kommer hele spektaklet. Ja, den var en ganske fin lange, men jeg har fått med halve tareskogen i tillegg. Og derfor det var så tungt. Ja, ja. Ja, her ble det jo tidenes vase. Skjønte ingenting. Fisken var forholdsvis tung i utgangspunktet. Men klarte å surre meg inn i braiden til en annen person som tydeligvis har sittet fast her for x antall år siden. Den braiden var jo full av vegetasjon, diverse vekster. Så dette surret seg rundt taklet mitt. Og selvsagt så har braiden samme farge som min braid. Så det var maks forvirring her et lite øyeblikk. Nå har det blitt oppklart. Da gjelder det bare å få ut den dette greiene. To be continued. Og så ligger jeg og gutsa i to gode timer for å kjenne fisk. Ja. 3 sekunder. Ja. Spennende. Jeg har ikke bøtt da. Så jeg har kuttet nå, eller? Skal du ha hytt? Ja, du har hytt. Det var jo utrolig. Ja. Lange ting av dem, det hadde ikke det for meg. Nei, det går ikke. Du jukser, det to steng. Ja, det var bra. Lange. Han bør sitte bra. Kjennes ikke ut som lang oppførsel, han kjennes ut som lysing. Vi får se, får håpe. Nei, ikke noe. Nei. Slapp
båten var ned til bunnen og lot det ligge. Mens båten drifta. Så det smånappet litt. Tok taken. Da er butta det. Ganske så godt. Fisker jo med små kroker og litt fiskebiter på noen opphengere enn små blekkspruter. Så må kjøre han litt forsiktig her. Slang ut den her egentlig bare for å se om jeg kunne få en litt bra størrelse knurr. Dette er nok ikke knurr. Det er nok betydelig større art enn som så. Det kjennes ut som lysing, altså. Men det kan jo være en sei, jo. Ganske heftig. Ja vel, da fisket jeg med alt som kunne tenke seg å friste en lysing. Det var fireball, og det var opphenger med sillebit. Og det var blekksprut med sillebit. Hva tok han? Han tok reke og blåskjellkroken. Satt ytterst tynt. Fisk. Satt fisk. Kan være flat nå, eller? Jammer noen santen, da. Sikker på hva det er for noe. Det blir stampet. Ja, ja. Her kom det en blåstål også. Som bestilt. Ja, store disse her da, tror jeg. Så vi ikke kan få meldt den inn. Det er OK size. Fish donkey. Lengste. Blåstål. 34. Det er ikke så lang enn det. Inn i litt stillere område og satt på en sirkelkrok, glidebom, hengna opp med en hel sildeside og slapp det til bunns på en
80 meter akkurat I et slags sund med gjennomstrømning av vann. Jeg var litt interessert I å se om det kunne være noen skater I området her da. Ikke om det her skater, men... Like a bird on a tree I'm just sitting here I got time clear to see. Oh, her sitter den sikkert jævlen. Det på en lange plass, ja, det jo hyggelig. Så slutten på fiskedagen. Fisker litt med lightjiggeren her på slutten. Jeg lurer på en torsk eller en lyr. Det har vært bra. Det har vært en strålende dag. Fikk ikke den store langen som jeg drømte om. Men fikk den ganske bra en. Pluss et par brosmer. Så det ble ikke så helt gærent, men ikke innefyr heller.